dette puslespillet her. Det er jo så gøy. Jeg kjente igjen min egen panne i sted, så jeg bare, det er min panne. Ja, ok. Jeg begynte sånn, altså på en måte, det er skikkelig gjennom. Ja, noe som Dale og Sivert er så veldig like ut når de jula liksom, det var sånn. Ja, virkelig. Nei, se her. Dere er jo i tre, alle er tre ganger. Ja. Sånn altså, i forskjellig størrelse. Sånn der, sånn der, men det er mye viktig. Ja. Det var veldig mye sviks her. Bam. Oi, her er lille reven fra, da vet du, det er i Rupalding. Mm, så er det blomster. Ja. Ai, så artig. Og her er det noe Salomon-skitt, det ser jeg med en gang. Ja. Ok, man skjønner virkelig liksom hvor nørd man er når man ser disse brikkene er sånn. Dette må være en første etappe i Anthos. Dette her er noe av det morsomste puslespillet jeg har vært med på, må jeg bare si. Hæ? Sånn som her ser man at det er noen som har på seg en ice hals. Da skjønner man det må være juni. Da er det juni. Se nå. Der skulle den være. Altså, satisfying things, altså, det må jeg bare si. Hoho! Jeg er jo med Dolly, ja. Første toppe, Anthos. Her har vi nesten hele nummeret, det mangler bare medaljen. Hvor er medaljen, det tar jeg. Ok, folkens, nå skjer det. Første distanse. Hvis du lurer på hva jeg har brukt formiddagen min på. Hekle denne. En klassisk. Ikke tenk på det som venter. Bruke i stedet for å... Nei, ikke sant, jeg klarer ikke å snakke heller. Klassisk prøve å bruke tankevirksomheten på noe annet enn det hodet får lyst til å tenke på, som er at jeg er nervøs før første. Ikke så fett. Men man kan bare gjøre sitt beste. That's it. Og det er det vi skal gjøre. Så får man ikke gjort så veldig mye. Ok, folkens. Jeg rakk ikke en gang oppsummere gårsdagens løp, miksefetten, før jeg satt her, har isolert. Nå er vi i gang igjen, liksom. Jeg har vondt i hodet. Liksom tørr i halsen, på en måte. Sånn. Det er noe som ikke stemmer. Så det suger. Man har liksom av sett frem til dette her. Så lenge. I morgen er det jo egentlig sprint. Som jeg hadde gledt meg veldig til. Åh, vi får nå se da. Det blir noe start på meg. Akkurat nå sitter jeg og spiser rå honning med skje. Jeg skal smøre halsen min. Gi kroppen min energi. Jeg prøver å tenke positive tanker, og alle er bare sånn, eller alle, jeg vet at jeg har snakket med så mange, men sånn, å, du må prøve å ikke tenke så mye på det. Det er lett. Når du sitter inne på rommet ditt, og du skal liksom prøve å tenke positivt, og... Men, jeg har jo litt sånn av og til at jeg har en sånn entakssykdommer, så vi kan jo bare
krysser fingrene for at det er det. Håper ikke tannlegen min ser på dette. De andre er på trening. Det jeg har gjort da, i dag, det er å begynne å hekle en plante. Ok. Blader. Nå skal jeg hekle noen blomster. Jeg føler virkelig at jeg utretter ting her, altså. Her er det nyttig ressurs i verden om dagen. Du kan si hva du vil, men roomservicen er det i hvert fall ingenting å si på. Her har vi litt bakt potet. Gulrot. Fikk til med en liten egen kopp med litt smør. Litt ost. Her. Da er vi tilbake til å spise middag på rommet. Ja, ja, ja. Ok, bare litt future Ingrid som kommer med en liten oppdatering her nå etter VM på at det jeg trodde var å begynne å bli syk var rett og slett bare allergi. For jeg er jo da ganske veldig pollenallergisk, og Novemesto i februar i år var vår. Så da det begynte å komme masse pollen på trærne og... Det begynte jeg å reagere på, for jeg tar ikke allergimedisiner på vinteren, siden man blir ganske trøtt og sliten av dem. Så min sykdom som jeg var litt redd for, var da altså pollenallergi, som det hjalp å ta allergimedisiner for. Tenk det. Pollen i starten av februar. Sånn har det blitt. Ok, folkens, i dag er det sprint. Og nå har jeg vært ute og løpt meg en tur. Testet formen litt. Det kjennes greit, det kjennes ikke bra ut. Men jeg tror jeg kommer til å gå. Og jeg vet at jeg er et elendig forbilde som gjør det. Og jeg anbefaler ingen å gjøre det samme. Og når dere ser dette, så vet dere hvordan det gikk da. Så det er jo utrolig lett å være etterpåklok da. Men det er VM, og jeg kjenner liksom at det er noe som skurrer i systemet. Men det er liksom ikke sånn at jeg er ikke sengeliggende heller, ikke sant? Så hvilepulsen er lav, alle sånne ting. Sånn at jeg håper på en måte det er veldig overfladisk, at det ikke påvirker kroppen så mye. Men jeg tror det kan påvirke skytinga, så jeg må liksom være ekstra skjerpet i dag, for jeg merker kanskje at liksom, jeg ikke har den siste liksom, skarpheten. Da. Så hvis jeg skal stille til start i dag, så må jeg i hvert fall være påskrudd når jeg først gjør det, og ikke begynne å tenke på om jeg burde stilt i start eller ikke. Så jeg går til å bestemme meg nå, etter å ha pratet litt med trenerne. Og hvis jeg da går, så går jeg for det. No way back. Joho! Ok, sprint gjennomført. Det gikk jo ikke så bra, men nå går det bra igjen. Jeg har jo verdens beste mentale støtte. Det er her du bor, ja. Hotel Rocket nå. Oi! Det så jo koselig ut. Hæ? Oppdag i trekk, ja. Hva var det jeg sa? Jeg sa det i intervjuet, så var det sånn, hvordan føler du nå? Så var jeg sånn, nei, jeg har jo egentlig... Jeg har jo gått ganske mange dårlige skirenn egentlig, opp igjennom. Så jeg vet jo hvordan det er. Det sa jeg, det er jeg jo vant til egentlig. Men det er jo ikke noe gøy, men jeg har jo kommet meg gjennom det også. Det er skiskytting. Ja, så at for eksempel Lena Hekki, hun kom ikke med til jaktstart. Og hun vant siste skirenn liksom. Det er skiskytting. Det er skiskytting. Ja. Det er skyskytting. I feel, ja. Jeg så den ikke. Skulle gitt den en klem. Ja. Jeg ser deg. Ja. Mm. Lena. I see you. I feel you. Ja. 9. februar. 2024.
Hva utrettet man da? Etter av avasjiren. Og det jordbær. Fy faen. For en drittdag. Ok. Hvem skal legge den? Du kan ta den. Skal jeg filme der? Skal du ta den? Wow. Da er det bare å begynne på neste puslespill. Yeah. Det her er faktisk... Det her er nesten på høyde med det der vi hadde i Potluka. Ja. Fordi det er oss. Piratkartet? Ja, men det er det beste. Ok, der løper de. I dag er det dagen etter jaktstarten. For normalen. Og jeg har skiftet jobb i dag. Det har ikke fungert så bra som utøver, så i dag er jeg støtteapparat for smørerne og Patrick, og kanskje Sverre, hvis han finner dem, som skal ha løpetestløp. Så jeg er jakkebærer og heia gjeng. Det blir rått. De gjør jo liksom så mye for meg da. Så da er det litt gøy å få lov til å være med og heie litt på dem da. Nå har de kjørt oppvarming. De er klare. Blå løype. Strava-segment. Fra bunnen til stadion og opp til mål nesten der vi bor. Fy søren, kom inn! Kom inn nå! Det er ikke langt igjen! Kom inn, Patrick! Det er ikke lang luke! Den tar du på flata! Kom inn nå! Kom inn nå! Lett til steget! Lett til steget! Kom igjen, Sara! Nei, nå! Ditt parti! Du er sterk! Kom igjen! Du er den beste! Kom igjen, gutta! Kom igjen, Patrick! Kom igjen, Espen! Kom igjen, Lasse! Siste flata! Kom igjen! Lang ut nå! Kom igjen, Patrick! Ok, folkens. Nå må jeg bare fortelle dere hva som akkurat skjedde. Ja, ok. Hvilken dag er vi på i VM? Vi er på mandag. I går var det jaktstart, og vi har gått sprint, og som dere som følger med på dette her vet, så har det jo ikke gått så bra. Ikke fått i skytinga, og det har vært liksom frustrerende. Men det er jo også skyting, det er jo bare veldig lett av og til, og veldig, veldig vanskelig andre ganger. Og så har vi hatt nytt pressetreff i dag. Og vi skal gå normal distans i morgen, og det var jo ingenting om normal, eller sånn, presstreff, det er på en måte da medier her da. Og det er egentlig ganske ofte et mesterskap, det er liksom konkurranse, presstreff, konkurranse, presstreff, ja. Det var ikke så veldig mye om normalen i morgen da, som egentlig det presstreffet skulle være, om det var egentlig mest om gårsdagens fiasko, og det kan jeg jo liksom skjønne, for det er mye mer spennende å skrive om det, enn hypotetisk hvordan vi har tenkt at det skal gå i morgen. Men jeg har jo da liksom bevisst prøvd å holde meg unna sosiale medier og nyheter og alt sånn denne uka. Fordi det, ja, jeg har ikke noe behov for å lese liksom om kvinnelagets fiasko VM hittil. Fordi det er jo ingen som er mer skuffet enn det vi er på en måte. Ja, man klarer ikke liksom å se fremover hvis man fokuserer på det da. Men så skulle jeg søke opp en oppskrift på det jeg hekler nå, som er da, ja, jeg hekler disse. Jeg skal hekle en genser. Ja, jeg ser ikke hvordan det blir en genser nå, men det er et... Jeg innså hvor mange sånne er jeg måtte hekle. Men er de ikke søte? Se her, den har liksom... Ja, i hvert fall. Skal prøve å hekle en genser, så måtte jeg søke opp oppskriften. Og så kommer det da opp sånn der forslag for deg. Sånn, jeg går inn på Google liksom, for jeg skal ikke inn på NRK eller VG eller Instagram eller noen ting. Jeg prøver liksom, jeg skal beskytte meg selv da, ikke sant? Og så bare, forslag for deg. Hva var det så? Tandrevold tordner etter liksom treneslakt eller noe sånt da. Jeg bare, hæ? Har jeg tordnet? Jeg føler liksom at jeg har glemt at jeg har tordnet her. Og jeg så jo ganske dårlig humør ut da jeg kom i mål i går. Jeg så filmet meg selv, jeg så... Ja, det var et blikk som kan drepe oss. Da var jeg litt skuffet. Men jeg synes liksom at jeg... Ja, først og fremst noe mikser om noe. Dette her gikk helt fint, og så... Diskuterte vi på møte på kvelden i går da, at når man diskuterer med, eller prater med pressen,
Og hvis noen har sagt noe, for eksempel Patrick, da hadde liksom sagt at han var veldig skuffet over oss, og det var jo vi også, vi var jo superskuffet. Sikkert minst like skuffet som han. Og så hadde han liksom sagt et eller annet om at vi ikke, han så ikke noen reaksjon, at vi liksom ikke gjorde det bedre, eller at vi liksom ikke gjorde det bedre neste serie, eller liksom, ja, vi hadde en reaksjon da. Og hvis man da skal svare på det i media, så blir det veldig viskeleken, at det blir sånn, ja, Patrick sa at det, ikke sant, og så blir det sånn, var det det han sa, eller var det noe annet han sa, og så videre. Så på møtet vårt i går kveld, så sa jeg sånn, at vi kanskje tar de tingene, han har sin fulle rett å kjefte på oss, fordi vi var elendige. Eller jeg i hvert fall var elendig, jeg kan ikke snakke for de andre. Men at vi tar det liksom internt da, banker på rommet mitt og kjeften av huden full, om det er det som hjelper. Men kanskje liksom ikke gjennom media først, for da blir man jo bare misforstått, eller vi misforstår jo hverandre, ikke sant? For man kan ikke snakke sammen via via. Det blir som, ja, dere har jo prøvd å fortelle noe, og så skal neste man fortelle videre. Det går jo aldri bra. Og så, da blir jo det til, at det har liksom vært full oppvask, og tannremål har tordnet, og... Så jeg tenkte bare skulle si at det er egentlig ganske god stemning her, da. Selvfølgelig så er det en gjeng skuffet utøvere. Men det er fortsatt ganske god stemning, da. Og så tenkte jeg på litt i går, så tenkte jeg sånn. Det er faktisk 3 herreutøvere og 4 dameutøvere som har tatt medalje i mesterskapet her. Og tenk så mange, meg selv inkludert, som har som mål å ta medalje. Da er det ganske mange som er skuffet. For det er veldig lett å tenke at alle andre har fått det til. Men det er ikke alle andre. Men nå kommer det nye muligheter, og man blir liksom litt redd for å bomme da. Mer enn man på en måte blir, eller det man ikke skal være. Men det er lett, liksom, jeg blir veldig redd for den følelsen jeg sitter med etter liksom sånne skiren som nå. Når jeg er et mesterskap, så tenker jeg egentlig sånn, at jeg egentlig bare har lyst til å drive med noe annet. Eller sånn. Ja, synes ikke det er så gøy som ellers i året. Og det er jo litt rart, for det er jo det her man ser frem til egentlig. Men jeg vet ikke hvorfor det liksom blir sånn i mesterskap egentlig. Det er jo ikke noe annerledes sånn. Nei, men i hvert fall det var jo en veldig monolog fra meg da. Jeg skulle bare gi dere en oppdatering på at ja, det er egentlig en ganske god stemning her. Sånn relativt sett. Litt skuffet gjeng i går. Litt broket forsamling, men gutta gjorde det helt fantastisk, så det ble jo på en måte god stemning utover dagen, og i morgen så er det blanke ark, og man må få bare prøve igjen. Går det ikke i morgen, så overlever man det også. Ja. Realiteten er nå at nå sitter vi på stadion på tirsdag 14. februar. Valentinsdagen! Ja. Og venter på at noen skal levere blomster til oss. Der. Så for å spare krysset fingrene, okay, ja, så får vi blomster. Ja. Vi kan jo ta en tur innom familyklubben eventuelt, da. Ja, der har ikke jeg vært den. Nei, skal vi gjøre det mens vi venter, da? Det er litt kleint å vente her. Vi er egentlig med som moralsk støtte på juni, fordi hun forventer å få ganske mange blomster i dag. Ha med sekk. Ja. Vurderte å ta utstyrsbilen ned hit, bare sånn for å ha... Så det kan jo bli et voldsomt antiklimaks da. Men vi har sendt blomster. Det er det viktigste. Vi har sendt til trenerne. Ja, man hører det, ikke? Hei! Smørerne. Perane. Ragnar. Vi har jo sendt... Eller noe? Ja. Fordi vi setter sånn pris på dem. På film, vet du? Den filmen der kommer du til å se på mange ganger. Ja. Vi må få rett lenge. Vi bare gjør det.
som var verdens lagkamerater. Ja, jeg skal gå singlemix i dag. Så de gjør alt de kan for å sende positive vibes og lader opp til den stafetten vi skal gå i over i morgen. Og så skal de nå på trening, og etter det så skal de ned på stadion og heie og være bare verdens lagkamerater som de er når Johannes og jeg skal gå etterpå. Så, shit. Jeg er heldig, ass. Verdens beste gjeng har jeg. Verdens beste jenter! Nei, men helt seriøst, faktisk. Jeg har det. Og jeg vet ikke om jeg har oppdatert etter normalen her. Men nå er det 3 distanser igjen av VM. 2 stafetter og 1 fellesstart. Og nå følte jeg liksom inn mot normalen at bare, ok, nå begynner jeg liksom å glede meg litt igjen når det går skirenn. Jeg klarte ikke helt liksom å gjennomføre det starten av løpet, men avsluttet med en veldig bra serie på stående. Så nå har jeg bestemt meg for at nå må jeg bare huske på at jeg skal ha det gøy. Jeg har klart det hele sesongen, og så har jeg kommet hit i VM, og så har jeg bare ikke klart det. Og ser jo at det funker jo ikke. Så bra. Så nå må vi bare minne oss selv, banke det inn i hodet. Her. Ha det gøy. Dette er jo egentlig bare gøy. Jeg har jo vært superskuffa, men jeg har liksom trygg å være sånn, du har ikke grått så mye. Liksom. Altså, nei, jeg har, fordi jeg føler på en måte at jeg har vokst i den måten at jeg skjønner liksom at det her er ikke sånn det viktigste i verden, liksom. Klar å se større på det, men jeg har liksom ikke klart å ha det gøy heller. Så det er neste steg. Ha det gøy. Dette er fett. Skiskyting er jo gøy. Det er derfor vi driver med det, liksom. Men hver gang jeg er i VM, så har jeg egentlig bare lyst til å ligge opp. Det er jo liksom dårlig utgangspunkt. Liksom tenker jeg sånn, nei, dette her. Vi kan definitivt finne på noe annet å drive med i livet som er mye mer givende enn dette. Så det er den jeg ikke helt får til, altså. Men fra nå. Let's go. Folkens, nå må jeg bare vise dere verdens beste video. Jeg sier bare, tell me you have verdens beste lagkamerater without telling me you have verdens beste lagkamerater. Jeg kom hjem fra konkurranse i stad, vi har gått single mix, og vi tok medalje, bronse, og var egentlig veldig fornøyde. Særlig jeg, som har hatt litt utfordring gjennom dette mesterskapet her, fikk til ganske mye bedre i dag, og var hadde veldig lyst til å ta med meg det, da. Og så står jeg 30 minutter i mix-zone, altså pressesonen etterpå, og må svare på liksom hvorfor jeg mislykkes gang på gang, og det skal jeg jo tåle, men det, når det er liksom femte, sjette dagen på rad, så blir det litt tøft, da. Så jeg hadde et lite breakdown. Og så kom jeg hjem. Og så skjer dette. Alt for Norge! Du hører alt om du må. Du er Ingrid Tandrevold! Aldri vet du at du har kontroll på dette. Vi heier på deg. I dag er det presstreff, og jeg har fått lov til å slippe. Så jeg skal på butikken med Sverre. Så nå gjemmer jeg meg inn på rommet, for de andre har presstreff ute nå. Så jeg tenkte jeg skulle bare hoppe ut av vinduet her. Og dra på butikken, fordi juni har bursdag i morgen, fyller 25 år. Så vi skal kjøpe gave til henne. Og ja, kose oss og tenke på andre ting enn skiskyting. Ja.
some more. Bare gjemmer jeg meg. Har ikke behov for å snakke med noen. Og er veldig glad for at jeg har fått lov til å slippe i dag. Oi, den var veldig fin da. Ok, nå er vi på butikk for å finne stoffbutikk. Juni har begynt å sy, så kanskje vi skulle prøvd å oversatt noen kordfløyer på tjekkisk her nå, så nå kan det bli noe. Ja. Oi, oi, oi. Her kommer det jo kord på kord her nå. Jeg fikk jo selvfølgelig lyst til å kjøpe litt til meg selv også. Det var dritkul, den gule der borte, var den ikke det? Sånn fresh, hvis man skal syne shorts, en sommershorts. Jeg har jo leopardmønstre, jeg fikk jo lyst til å robbe den butikken her selv, liksom. Oi. Ok. Vi skal sy en shorts, og vi lurer på hvor mye stoff man trenger. Ok, folkens, denne boken her har tidligere meg skrevet hilsener inni, og også underveis, skal vi se. Jeg finner noe her da. Der. Ja, uansett. Det var ikke så lett, men man skriver et hilsener inni underveis i boka. Som er veldig hyggelig da. Det er en sånn ekstra bonus i tillegg til at det er en bra bok. Sjekk her da. Vår. Det begynner å lukte godt her også. Snart lunsj. Og se hva jeg har fått. Friendship bracelet av en fan i går som, hvor jeg gråt og var litt lei meg, så fikk jeg liksom ikke sagt ordentlig takk, men hvis du ser på vloggen, tusen takk, det brukes i hvert fall. Ja, kjære dag, som denne bloggen har blitt her i VM. Kjære dagbok. Alt er litt vanskelig nå. Jeg skjønner ikke helt hvorfor. Jeg føler jeg går inn i hver dag, hver konkurranse, med mot, troa og ønske. Å få det til, men i øyeblikket så bare mister beina under meg, liksom. Det er gøy å kjenne meg selv igjen. Og så vet jeg jo at det bare er sport. Og alt det der. Men likevel så er det liksom noe som gjør at det betyr såpass at det skjer noe da, med meg. Akkurat nå så føler jeg liksom litt at det kanskje er frykten for å mislykkes igjen og igjen. Men før start så er jeg liksom sånn, jeg er liksom giret og på, men det er kanskje det som er så krevende også da. At du er sånn, og så sånn, og så sånn, og så sånn. Jeg kan jo skjønne at det er mange systre som rapporterer om at de har mentale utfordringer, på en måte. Hadde jeg dratt til en psykolog nå for å bli diagnostisert, så hadde jo vært både en og andre, men jeg er jo liksom en forkjemper for at man må bare stå i det, prøve, prøve, prøve. Nå er jeg liksom, kanskje liksom trener med sånn litt sånn, skal du gå fellesstarten? Er det smart? Bryt deg enda lenger ned. Og jeg er jo enig, men det er liksom bare et eller annet i meg som bare... Åh, du kan liksom ikke gi opp. Jeg har liksom ikke lyst til å gi opp. Det er liksom 1% som bare... har troa. Så er det 99% som kanskje skikker litt over det 1% av og til, men det er liksom, bare skjønner ikke hvordan det kan være så vanskelig. Ja.
meg i dagbok. Lykken har jo snu oss omkring, danse for deg med håp og svett og sving. Ønske deg til alle gode ting, si meg så, hva vil du mere? Gratulerer!